God dagen, da har vi kommet til oppgave 2.1b. Hensikten med oppgave 2.1b er å illustrere hvordan en vis at oppgave fungerer. Ofte på eksamen så vil dere få oppgaver av formen vis at, og så skal dere vise at en likhet for eksempel er oppfylt. Da ser vi det at utgangspunktet vårt, det er det vi har på venstre sida. Så skal vi da bruke formler og lover og regler for å komme fram til høyre sida. Ofte så ønsker vi å se stegene i en visatt oppgave. Det nytter jo ikke bare å si at dette her er selvfølgelig lik dette der, og så har vi vist det. Det er ikke riktig. Du må bruke lover og regler og påpeke hvilke lover og regler du bruker for å komme fra venstre sida til høyre sida. Så hvis vi nå starter her, så skriver vi opp igjen venstre sida. Det er utgangspunktet vårt. Minus 3, 2 minus x. Pluss parentes 2x i fjerde, opphøyde i tredje. Så hvordan kan vi slå sammen dette uttrykket? Vi begynner med den distributive lov, det vil si pilmetoden. Det vet vi er en lov, og dermed så har vi lov til å bruke den. Og dette er en potenslov. Så når vi tar potensen av et produkt, så er det det samme som å ta produktet av potensen. Så 6 ganger 2x, det er 12x. 6 ganger minus 3 er minus 18. Minus 3 ganger 2 er minus 6. Minus 3 ganger minus x er pluss 3x. Til slutt så tar vi potensregelen. Så det er 2 opphøyd i tredje. Og så det er x i fjerde opphøyd i tredje. Så her brukte de to lover i ett og samme steget, den distributive lov og potens av et produkt. Så vi kan gjerne skrive på venstre sida her et parentes DL, som står for den distributive lov, eller pilmetoden. Så kan vi også skrive potens av et produkt. Nå ser vi det at vi har minus 18 minus 6, det kan vi da slå sammen til minus 24. Pluss 3x. Og så tar vi potens av en potens, for her har vi x i fjerde, opphøyd i x i tredje. Det er det samme som å multiplisere potensene sammen. 2 opphøyd i tredje, det er 8, så her kan vi bare skrive 8. Og så blir det x opphøyd i fjerde ganger 3. Og her bruker vi potens av en potens. Potens av et produkt og potens av et potens. Legg merke til at vi har 8x i tolvte her. Vi ser at 4 ganger 3 blir 12, så vi begynner å nærme oss dette her. Minus 24 her, det er det leddet der, mens 12x pluss 3x, det skal jo bli 15x. Men det vi må gjøre, er at vi må bruke en viktig lov, den kommutative lov, som gir oss muligheten til å switche rekkefølgen mellom to tall i en sum. Så da har vi 12x pluss 3x minus 24 pluss 8x, og nå 4 ganger 3, det er 12. Og kommutative lov skriver vi gjerne sånn som det her, KL.
Nå ser vi det at vi kan slå sammen 12x pluss 3x er like 15x. Minus 24 pluss 8x i 12. Nå har vi de riktige ledda her, det er bare at det er motsatt rekkefølge, og vi kan komme herfra til hit kun ved å bruke den kommutative lov to ganger. Så vi kan bytte den med den, og den med den. Så vi skriver bare kommutative lov, så vet vi at vi bruker kommutative lov mange ganger her. Så kan vi bare flytte 8x i 12 helt først. Deretter pluss 15x minus 24. Og nå har vi vist at venstre side her er faktisk lik høyre side her. Og da skriver vi gjerne QED. Som betyr som skulle vises.